Hallo, hallo YouTube. Velkommen til episode 11, er det vel nå, av Sly. Og vi må gå ut igjen, for vi har ikke flere oppdrag her inne at the moment. Eller vi får vel aldri oppdrag der inne igjen, men ja. Litt sånn feil ordvalg. Alle har lov til å gjøre feil, ok? Nei, da. Ikke jeg da. Jeg har egentlig ikke lov til å gjøre feil. Nå er det vel det oppdraget da vi skal frigjøre han ene elefanten, tror jeg. Vi frigjøre elefantene, tror jeg det er. Jeg husker ikke så mye av det oppdraget egentlig, men jeg husker at du skal gjøre et eller annet med de elefantene. Det husker jeg. Men her starter man oppdraget, så det vi ser her på, se hva som er her, jeg må ta på å si. Rashad is able to monitor all of our communications out here with that elephant-driven satellite array. That's pretty grim. You got a plan for shutting it down? Don't I always? Now, the local spy plants are illegal for good reason. Eat too many and you'll go into a fit of uncontrolled rage. Keep that stuff away from Murray. Oh, wait, I get it. I put some spice plants in the elephant's feed bag. He chows down, gets all crazy, and then presto! The satellite's in pieces. A crude interpretation of the plan, but accurate. The trick here is harvesting the spice plants. You'll have to do some serious climbing, as they only grow high up in the jungle canopy. Ja, det er ikke noe problem for Sly å klatre, da. For å si det sånn, så er det det minste problemet til Sly. Klatringa er dritlett for han. Skal vi se, er det det treet der vi skal opp i? Det er det. Ok. Da, oi. Klatre da, Sly. Åja, man kan ikke klatre nederst på den liana der tidligvis. Så må vi opp her først. Det var jo veldig teit. Og så hopper vi opp på den, og så er vi vel på toppen. Det var bare teit. Ok. Det er en i det treet der borte, ser jeg. Det er vel egentlig bare å skli bortover her. Det skal ikke være så vanskelig å få tak i spice plants. Skal du det? Wow. Wow. Nå falt jo helt ned. Nei! Klarte jeg ikke å komme opp der. Ok, nå klarer vi det. Der skjer jeg. Trep i gammel. Nei, jeg fikk ikke drept den. Jeg tror ikke jeg har trekatt to ganger, jeg. Au! Slutt å kaste steiner på meg, det gjør vondt. Sånn. Da kommer vi oss opp her. Dette er vel liksom midtpunktet av alle de plantene, tror jeg. Du. Da er det... I hvert fall ikke noe her. Da må vi gå opp her igjen. Og så faktisk ned her er det en plante. Nå finner jeg halvparten av plantene. Jeg er litt usikker på hvor den siste er, for jeg ser at det er to stykker der, men det er jo en til. Skal i hvert fall være det. Der, og... Den siste ser jeg bare ikke. Se nå da. Og der, bak i der en plass. Åja, han er oppi der. Ok. Ikke noe problem. Vi gjør oss over hit, vi. Ok, ja, men da er vi inn på noe. Vi må selvfølgelig klatre opp her, vet du. Du da. Der var den i boks. Så har jeg to planter til, er ikke det? Jo. Tror det egentlig var her til å følge rundt her til du kommer til det. Altså, det er ikke noe sånn veldig stort problem å få tak i de plantene. Det er bare å skli fra tre til tre og bare chillaxe helt.
opp her. Det er veldig kult, det klatresystemet på banen her, altså det er veldig kult. Kan jeg stikke av med den rubinen der? Ja. Det er vel et oppdrag vi kommer til, det. Hvis jeg husker feil, så var det å løsne den i et oppdrag. Hvor er den nå? Der er den. Da må jeg opp på brua her først. Ok, men det fikser vi. Det skal gå lett. Veldig lett, faktisk. Ja, det har vært å sprette opp på soppen. Sprett på sopp. Sånn. Hvis bare sopper var like sprettene i virkeligheten som de er i spill, altså. Det hadde vært veldig kult. Ok, så har vi den siste der borte, ja. Han skjønte sikkert ikke en dritt. Han bare ble slått i ryggen, så bare, what the fuck, mate? Her må vi sprette på sopp. Ok. Da har vi faktisk klart å få tak i alle, og så skal vi bare mate vår kjære elefant. Holdt jeg på å si giraff, men det hadde vært veldig feil å si, for det er faktisk en elefant. Yes. Da, oi, her må vi hoppe opp. Må vi fortere gjøre sånn. Der, oi. Nei, hva skjer med at jeg er dårlig til å hoppe i dag, da? Ah, spål meg rett inn i lyset hans, du. Nei, jeg bare mater. Ah, der. YOLO. Se hva den reiser kjapt tilbake. What? Så dere han teleporterende fyren der også? Eller så jeg synlig? Men nå klikker jeg for den elefanten, det er helt sykt. Det er så gøy. Oh. Yes. Her står dere og skiler da. Nei, jeg må opp til soppen. Eller opp til, opp til huset igjen. Opp til tilfluktsstedet. Skjulestedet, hva enn dere vil kalle det. Nå må jeg faktisk bare bli Bentley. Et oppdrag jeg ikke husker sånn alt for mye av det der, altså. Bentley sitt oppdrag, hva var det? Jeg ser det jo når jeg kommer bort. For så vidt. Oi, der tar jeg ikke sjansen på å hoppe, altså. Traff han ikke? Har ikke tatt prøv å komme hit. Ikke bra. Nå har vi blitt oppdaget. Ok. Hvor er veien opp? Det er dumme kamera. Ok, ok. Bak her. Er det absolutt ingenting, nei. Jeg tror faktisk jeg er dit vi skal i det oppdraget her. Hvis ikke jeg husker helt feil. Der. Hvis han... Hvis Bentley bare kunne hoppe. Eller klatre sånn som Sly. Blant annet. Åh! Search sneak mode. Hvordan skal man komme seg opp der? Jeg husker ikke om det var sånn her jeg skulle gjøre det. Wow. Ikke, nei, vær still, vær still. Vær still, jente. Der. Tok jeg begge to, nei. Tror det er noe her oppe. Jeg tok bra han. Jeg husker virkelig ikke å sparke oss der borte her. Som... Ja, selvfølgelig. Åh, jeg er dum. Jeg må gå hele veien rundt, vet du. Det er så mye vanskeligere å være Bentley enn sånn, for det kommer jeg ikke like lett fremover. Selvfølgelig, men ja. Vi må jo være Bentley for å ta oppdrag, altså. Da må vi være her nå. Selv om han egentlig er dritkul, Bentley. Han er så skikkelig nerd, da, men han er fortsatt kul. Kuleste nerden ever. Ok, så der er oppdraget, ja. Da fant vi faktisk fram, har vi merket. Oi, jeg måtte på fallene. Skal vi se. As
I expected, Rajat is out for his daily tour of the operation. Ja, det tror jeg det. My sources claim he always carries three blueprints on him, which, when read together, tell you everything about his spice operation. Too bad he doesn't have that section of the clockwork heart we saw during the recon. You could just pump him full of sleep darts and we could all go home. Unfortunately, my sleep darts aren't powerful enough to affect Rajat. What? How are you gonna get at those blueprints? Rajan has an insatiable appetite for Indian watermelons, which, if eaten whole, will force even him to nod off for a while. Once he's asleep, I'll creep in and lift the blueprints. Well, that's fine and all, but how do you plan on luring him over to the watermelons? I've equipped my sleep darts with a sonic disruptor. The strange sounds they make should be enough to lead the ever-curious Rajan from place to place. Ja, så da vet vi hva vi skal gjøre. Han så nysgjerrig. Der, så lett var det. Det verste de gjør på det oppdraget her, sånn, det å skyte ned på bakken rett foran seg, for da kommer Rajan og bare dreper han. Eller han dreper ikke, han fersker det. Han skal sove. Det fikk jeg ikke til, nei. Jeg bare kommer og stjæler blueprinten, ja, så går det vel bra, forhåpentligvis? Nei, gjør ikke det, vet du. YOLO! Oh god. Ok. Det var litt skummelt. Ok, nå vi kind of trygge, tror jeg. Bare kind of. Wow, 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 wow! Jeg tror det sprengt den, ja. Men jeg gjorde visst ikke denne. Ok. Hvor Rajan? Rajan, faktisk. Hvorfor sier jeg det så rart? Han har ikke så bra skyld, han det. Nei. Jan selvfølgelig ikke. Spillet skal gjøre det litt vanskelig for meg, da. Sov. Kanskje lurt på å sprenge han i filebiter. Ferdig med han. Der Rajan. Rajan. Oi, shit, han skal opp hit. Hvor han da? Åh! Åh, det var flaks. Åh, oh, ned i vann i tillegg, da. Død. Der tok vi en. Wow, det en til da. Jeg dum og dårlig slag. Jeg gir opp. Åh, jeg teit. Jeg veldig teit i dag. Jeg fikk lyst til å slå om meg selv med et balltre. Ok. Og nå spawner vi her oppe. Det var mye enklere. Gå dit da. Er du ikke nysgjerrig i dag, da? Og nå treffer han. Det var kanskje ikke så lurt. Hører du dårlig, eller? Den hørte han, ja. Trodde han hadde blitt en gammel mann som hadde dårlig hørsel og alt det gjerne. Sånn! Der spiser han den andre. Men da er det mye lettere å bare bli fersk av hver gang og bare ta oppdraget på den måten. Det går sinnssykt mye raskere enn å prøve å finne en plass og finne han og... Nei, det går ikke, da. Han må sove, for at jeg skal klare å ta den. Sånn! Altså, om jeg hjelper, det var sykt creepy. Damn, bra. Opp her, kanskje. Håper ikke han hørte den der. Nei, det var ikke, nei. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal få lurt den bortover der. Oh shit, den har nesten satt meg, da. Gå dit. Takk. Og så må du bare hoppe ned der. Det får han ikke til. Nei. Der fikk han det til. Herregud. Den er der. Ta han. Spis den. Herregud, klarer du ikke å spise den, eller? Nå spiser hun.
Han andre fyr står bare og ser på. Ok, det din melon. Det greit. Han står helt stille. Hva skjer med vakten? Hvis han vakten vil sove også, så er det greit for meg. Jeg ligger de begge og sover, og så tar jeg blueprinten, og så er jeg ferdig med oppdraget. Easy shit. What? The blueprints, they have been stolen. No shit. Han er stor rett bak han hele tiden. Han er dum. Yes, det var ganske lett. Yay, ny presentasjon. I've got some bad news. Rajan has gone into hiding somewhere in the temple. I guess the destruction of his satellite array and my invasion of his personal space to get the blueprint spooked him. To get his portion of the clockwork heart, we'll need to drive him out into the open. Given Rajan's spice-addled temper, I'd recommend making him angry. First, we'll destroy the center of his operation, the spice grinder. Then we'll demolish the dam above the temple in an attempt to flood him out. If that doesn't work, I've made arrangements to exchange one of the temple's facade rubies for some high explosives, which, if necessary, we can use to flood the whole temple grotto. If my psychological profile is accurate, Rajan should pick up the other half of the clockwork heart before making his escape, effectively bringing it to us. Ja, det hørtes jo veldig spennende ut. Men jeg tror vi skal gjøre det i neste episode, rett og slett. Så jeg tror vi avslutter episode 11, tror jeg dette her er. Nå så snakkes vi igjen i neste episode, rett og slett. Tusen takk for å ha sett på. Husk å trykke like, så snakkes vi neste gang. Ha det bra!